Stavanger, the most beautiful city in Norge. Ja, selv om det akkurat i øyeblikket faktisk er oppholdsvær i Stavanger, og det har vært sol også i morgentimene, så er asfalten bløt, og det kommer han til å bli. I hvert fall i tre nærmeste dagene. Det kommer til å være typisk Stavanger-vær, med litt sol og litt regn om hverandre. Ja, ja, det blir jo overskyet. Også den siste dagen vi tar med i langtidsvarslet her. I hvert fall ikke sommer. Det er enda ikke blitt sommer i Stavanger, nei. Ha en best mulig dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Vetenskap holdt ut og uten lovverken. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.